Ragnar, i dag har du vært i Skien og kjørt bil. Var du skremt der, eller? Nei, jeg er fra Skrautør, så det blir ikke så hårdt skremt. Men første omgangen, da var det ledet frem til første sving. Men da var det en som skulle gjennom meg nesten, så da ble det sånn ut i samfellet. Så kjørte jeg sjuende tid, og så er sjuende tid til, og så er sjette tid. Så da stiller vi til andre spår i B-finalen. Så vant med den og kjørte opp, og ble til slutt nummer tre. Så det er veldig bra. Ja, nå er det rallycross du kjører. Hva er det som skjer videre der i sesongen? Nei, nå ligger vi jo godt an. Jeg har aldri hatt så god åpning før. Så om tre uker så da setter vi hele hurven, setter kursen oppover til Lånke i Trondheim, nordafor Trondheim. Så da er andre runda der. Og ja, det er bare å fjøle på at da. Ja, etter en tredjeplass på sesongåpninga, er du fortsatt klar i målsettinga di med å bli den beste i landet? Ja, det er klart. Den klassen jeg kjører i, det er jo den desidert største innen Norges Cup og NM. Så det er mange om beinet, og klart, nå har jo du vært hjemme med meg, så det er jo litt min rekord der enn mange andre steder. Men vi gjør så godt vi kan, og jeg er veldig mye selvlærte, og lærer hele tiden, så vi får fortsette trenden. Og tredjeplass på dette, da jeg driver med det i hele Norge, så Norge er langt. Men Agnar, helt til slutt, den bilen din, går den på vanlig bensin? Nei, han går på brennvin egentlig. Han blir matet med etanol. 98% etanol og 2% racehjul. Så. Ja, det var dette du snakket om, hemmeligheten du har styret med i vinter. Ja, det er klart når den dukker opp på løp, så blir liksom mange bekker små, men at det er liksom ja, det er dette man har puslet med, at det er, jeg vet ikke om noen motor som går på samme typer, og det går jo noen 16-tiders motorer i klassen min, 2,4, og mange større volummotorer, men ingen 8-ventiler på etanol på den måten som jeg har gjort. Og det går fort? Ja, det går fort. Arve, når han kommer inn med sunnkjørt bil og reven pels, hva gjør du da? Støper du, eller? Nei, det er ikke noe med. Hva er det som skjer? Nei, da er det frem med poppetanga og drillen, og driller på i full sving her. Og så er det å plastre så godt kan da, med teip og